Velkommen. Vi skal i denne filmen se litt på vektorer på koordinatform. La oss begynne med å se på et ganske vanlig koordinatsystem. Vi skal foreløpig holde oss i to dimensjoner, og så skal vi etter hvert bevege oss over i tre dimensjoner. Et koordinatsystem kjenner vi godt fra før. Det er to akser, to tallinjer. Vi kaller det veldig ofte for X og Y. Og så merker vi av noen tall bortover. 1, 2, 3, 4 og 5. Så skal vi gjøre tilsvarende oppover her. 1, 2 og 3. Det som er fint med et slik koordinatsystem er at ved å angi to tall, to koordinater, så kan vi plassere et punkt på et hvilket som helst sted i det koordinatsystemet er. Så hvis jeg ønsker å lage en liten et punkt der sånn, så gjør jeg det ved å så si at ved å gå 5 bortover og 2 opp, så har vi da punktet vårt. Og den første verdien her, det er jo da x-koordinaten, og den andre er y-koordinaten. Dette kan godt utvides til flere dimensjoner, og det skal vi også gjøre etter hvert. Legg merke til disse parentesene, som er helt vanlige parenteser, og så har vi da de to koordinatene adskilt med et komma mellom. Ok, vi kan godt plassere en vektor i et slikt koordinatsystem. Så la oss gjøre det. Vi kan ta en vektor som ser slik ut. Så kaller vi det for A-vektor. Og så skal vi se hva vi kan si om den vektoren her. Jo, vi ser at den er 3 bortover på x-aksen og 1 oppover på y-aksen. Så hvis vi skulle lage dekomponerten da, i to vektorer som ligger langs med aksen, så kunne vi kanskje gjort noe slikt. At vi lager oss en ax-vektor. Så kan vi lage oss en A-Y-vektor. Og A-vektor, den vil da være vektorsummen, altså den A-X-vektor, addert med A-Y-vektor. Y-vektor, som vi kanskje husker fra vektor addisjon. La oss se her nå at AX-vektor den ligger jo nå parallelt med X-aksen, og AY-vektor ligger jo parallelt med Y-aksen. Og vi kan også si noe om lengden på disse her, fordi at kan la dem være blå. Sånn. Hvis vi lager en vektor som er en lang, som går langs x-aksen, så kan vi lage en vektor som er en lang, som går langs y-aksen, så kan vi kalle det for enhetsvektorer. Så den som går bortover her, det er enhetsvektoren i x-retning, og den har den egenskapen at den er en enhet lang. Den er en lang, så dette er en måte, den er like lang som enheten vi bruker. Så hvis enheten her hadde vært meter, så ville enhetsvektoren vært en meter lang. Og hadde det vært noen andre enheter, så hadde det vært da en av den enheten der. Og tilsvarende så har vi en enhetsvektor i y-retning, som også er en lang. De seneste vektorene,
De vil alltid være ortogonale, så de står vinkelrett på hverandre. Og det vi ser da, det er at denne A-vektoren, som er en sum av AX-vektor og AY-vektor, da ser vi at AX-vektor, den kan igjen skrives som en sum av enhetsvektorene. Så hvis vi ser her, så ser vi at denne vektoren er 3 lang. Så da kan vi skrive AX som 3 ganger enhetsvektoren i X-retning. Og hva med AY? Jo, den ser vi, den er bare en rute lang. Så denne her er da 1 ganget med enhetsvektoren i y-retning. Så da har vi et uttrykk for vår a-vektor. Og hvis vi prøver oss fram med litt sånn forskjellige vektorer, så ser vi at alle vektorer kan uttrykkes som vektorsum av enhetsvektorer. Og dette er på en måte grunnlaget for vektorkoordinater, da. Så denne A-vektoren her sånn, den kan vi skrive på vektorkoordinatform. Da bruker man firkantparenteser. Og da skriver vi først hvor mange enhetsvektorer i x-retning den er. Den er på 3. Så skriver vi hvor mange enhetsvektorer i y-retning den er. Og det er 1. Så A-vektor, den kan skrives med vektorkoordinater på den måten her. Hvor mange enhetsvektorer i x-retning, og hvor mange enhetsvektorer i y-retning er da denne pila. Og dette er en ganske egnet måte. Og husk på at er det vanlige parenteser, så er det et punkt vi snakker om, og er det firkantparenteser, så er det vektorkoordinat vi snakker om.